Takk. Ordstyre, gode landsmøte. Vi har næring i distriktet fordi vi bor der. Og vi bor der fordi vi har næring. Og for å bo i distriktet, vi snakker om legedekning, vi snakker om tannlegedekning, vi snakker om barnehagedekning og kanskje litt bedekning. Men mer enn noe annet så trenger vi nå nettdekning. Med alle de mulighetene og fordelene som kommer med det digitale samfunnet, så må Senterpartiet være garantisten for at vi ikke skal få en digital utenforskap. Vi trenger infrastrukturen i hele Norge. Det som skjer med økende ulikskap i den digitale hverdagen er en stor hemsko. I så måte. Vi holder på å utvikle et A-lag og et B-lag, der de som har dårlig nett sakker akterut for hver måned som går. Et velrenommert firma der jeg kommer ifra, de ligger langt inn i en vestlandsfjord, produserer norsk tradisjonsmat, så de selger via butikken sin og via kaféen sin. For å få et øket salg, så har de lagt en særdeles vellykket nettbutikk. Men de får ikke koblet seg på fiber. Fiberen går rett forbi, og bedriftene i området der var villige til å legge 150 000 i potten hver. Men det var en liten sånn epistel med småskrift i avtalen med de hadde med Telenor, så den datt vekk. Nå har de fått info om at kopperlinjen, den går vekk, og da står den igjen med et ustabilt 4G-nett. Og betalingsautomatene, de er i ferd med å bli utdaterte, og de nye som kommer, de er tilrettelagt for 5G. Og farten i fjorden er for låg. Og jeg kan forsikre dere, det er ikke lett på en gard, hverken på Vestlandet eller noen annen plass. Når ungdommene sitter på loftstua og ser fotballkamp, og når Pogba har et innlegg til Lukaku, så kan de gå og slå lens før ballen er i mål. Du skal ha ganske gode argumenter på hånd for å få dem til å overta. Brannvarsling, landbruket knytt opp mot nettet, ungene skal levere skolearbeid på nett, store deler av arbeidsdagen er knyttet opp til nett. Senterpartiet må være en garantist mot digitalt utenforskap hvis folk og næring skal blømme i hele Norge. Takk.